Er du ny student? Lurer du på hvordan det skal gå med all lesingen? Jeg har fire råd til deg. Legg gjerne telefonen helt bort. Kanskje skru av varsler på PC-en. Etter at du har lest en time i strekk, kan du belønne deg selv med litt scrolletid. Før du går løs på selve teksten, er det lurt å tenke over tema. Kan du noe om dette fra før? Eller om forfatteren? Du husker bedre hvis du er aktiv under lesinga. Det er mange måter å være det på. Når du har lest ferdig, legger du bort teksten. Skriv et kort sammendrag. Dette kan du bruke når du forbereder deg til eksamen, så slipper du å lese hele pensum på nytt. Så til sist, skal du lese på skjerm eller papir? Her spriker forskninga. Det viktigste er at du gjør det som passer for deg, og at du legger en plan for lesinga.